Da er det takk til Kristoffer, og velkommen til Veidekke, som satser tungt på miljø om dagen. Og da var det kanskje ikke noe tilfellig at nettopp Veidekke dukket opp som entreprenører på både Ruslykka og Oksnøya skola. Oksnøya senter. Og begge to er da fyrsebilt prosjekt, hvor utbyggerne, undervisningsbygget i Oslo og Bærum eiendom, hadde ambisjoner om å teste ut nye og innovative betongløsninger. Neste innlegg er det Nils Ivar Nilsen, som er miljøleder i Veidekke Bygg, og Carl Christian Martinsen, som er prosjektleder i Veidekke, som skal holde i fellesskap. Og da skal de selvfølgelig snakke om erfaringene med bruk av ekstrem lavkarbonbetong, eller i det tilfellet her, slaggbetong i de to prosjektene. Så vær så god, Nils og Carl. Ja, jeg må ha den der. Først og fremst vil jeg jo bare vise et bilde av Ruseløkka skole. Prosjektet der er midt i Oslo sentrum. Det begynner å bli ferdig snart. Det er i hvert fall bygget og reist seg, og det ser ut som en skole nå. Så det er litt jobb igjen, men det er godt i gang. Det andre prosjektet jeg skal prate om, det er Oksnøya senter, som er et byggeprosjekt for Bærum kommune, som er ute på Fornebu. De byggeprosjektet her, det er litt over 30 000 kvadratmeter. Det er en skole for 1050 elever. Det er en barnehage for 300 barn. Og det er et bo- og behandlingssenter for 150 innbyggere, pasienter der. Beboere, eller hva du kaller det. To ut av byggene kommer til å være mye i helt tre. Det vil være barnehagen, som er, det, som er i bildet med grønt tak der. Og så vil det være det bygget som ligger bakom der, som er bo- og behandlingssenteret. Skolen har vi valgt å bygge med hulldekka på grunn av utfordringer med å få til spenn- og romløsning hvis vi ikke gjorde det. Det som var på prosjektet her, det er at det er et stort miljøprosjekt. BREEAM Excellent var kravet i konkurransen med en opsjon på BREEAM Outstanding, som er høyeste karakter i BREEAM-systemet. Den opsjonen ble innløst av kommunen, så vi skal levere byggene her som BREEAM Outstanding. Det var også en opsjon på å bruke ekstrem lavkarbonbetong, og den ble også innløst av kommunen. Så alt av plaststøpt konstruktiv betong vi skal levere her, den er i ekstrem lavkarbonbetong. Altså SEM3B, som er det vi bruker her. Vi har da fått EPD fra Osman på Skedsmo Betong, som har vært veldig behjelpelig der. Som man ser på den øverste tallet der, så hadde vi først en betong fra dem som ga oss 114,51 kilo, hvis du tar A1 til A3, som er jo det som den lavkarbonstandarden går ut etter. Men så har Osman fått tak i litt enda bedre sementblanding, og vi er nede på like over 100 kilo CO2 per kubikmeter betong nå. Så hva betyr det å bruke en sånn lavkarbon ekstrem betong? Reduksjonen i forhold til vanlig betong er jo ganske ekstrem. Altså vi reduserer med 64% i forhold til lavkarbon B, som man vel sier er dagens standardbetong. Og vi jo allerede har vi betongene som klarer lavkarbon ekstremklassen, som var den nye som kom for kort tid siden. Vi er jo 16% lavere enn den faktisk allerede. Det som vi også må huske litt på, det er at denne betongen her, den krever litt mer for å herde ordentlig der, så vi må ha litt akselerator i den. Og tallene på akseleratoren er at vi har en utslipp da på 0,67,5 kilo per kilo vi bruker med akseleratoren. Sånn at når vi bruker 2-4 kilo per kubikmeter betong, så øker utslippet da med opp til 2,7 kilo per kubikmeter betong. På Oksnøya så skal vi totalt støype ca. 6800 kubikmeter plaststøpt betong. Vi passerte vel rundt 1500 kubikmeter støpt her om dagen, så at det går fremover her nå. Så hvis vi ser i forhold til besparelse som vi oppnår bare med å bruke direkte den betongen her, så har vi da en besparelse på ca. 1200 tonn CO2. Det er tilsvaret da forbrenning av nesten en halv million liter diesel, hvis man skal sammenligne det med nå. Men det som også er når man skal gjøre sånn klimagassberegning og klimatiltak på bygg, så er jo en viktig poeng å redusere mengden betong. Og hvis vi har klart å redusere mengden betong med 10%, så har vi da, hvis vi har brukt vanlig betong, så har vi klart 19 tonn reduksjon.
Hvis vi bruker den betongen vi gjør, så klarer vi 7 tonn reduksjon. Men det som også er litt viktig da, at hvis vi har klart å redusere mengden med 10%, så har vi spart 9 betongbiler til tomta. Jeg skal komme litt tilbake til betongtransport etterpå. Det er også en mulighet å se på behovet for fastighetsklasse der. Klarer vi å redusere den, så er potensialet nesten enda større. Da er liksom, hvis vi har klart å redusere alt fra B35 til B30, så har vi 18% reduksjon. Det vil si 342 tonn reduksjon på prosjektet. Så vi har jobbet med alle tre bitene. Vi har valgt en ekstrem lavkarbonbetong. Vi har prøvd å redusere mengden så langt det går. Og vi har sett på fastighetsklasse. Det som er litt utfordringen vår med den CEM-3B-betongen, det at det kun en leverantør dør av betongen per nå. I prosjektet så klarte vi å få inn pristilbud fra 2. Den andre leverandøren har ikke levert sånn betong tidligere når vi hentet inn prisen. Da. Og de hadde en pris som var helt avskrekkende, så det var helt klart at vi kom til å velge den andre. Det som også er en utfordring på den betongen vi har her, fordi at vi bruker den betongen fra Skedsmo betong, og Fornebu ligger på andre siden av Oslo, så transport er en utfordring. Og det er spesielt en utfordring nå når Vålerenga-tunnelen er stengt i ett løp. Så vi har mye betongbiler som står i kø rundt omkring i morgen, rushet og ettermiddagen. Og vi har fått Skedsmo betong til å regne A4 biten av EPD-en, og den er på 8,12 kilo per kubikmeter. Det som jeg nevnte tidligere med tilbud og leverandører, kostnad er jo selvfølgelig en utfordring. Når det da er nesten i praksis er bare én leverandør som kan levere det, så blir det vanskelig å få konkurranse, og man har en høyere pris. Erfaringen vår tilsier at innkjøpsprisen er ca. 25% høyere enn en vanlig betong. I tillegg så kommer jo det med at vi må bruke litt mer varme på det. Vi trenger kanskje litt ekstra forskaling, og vi har litt tregere framdrift. Men Karl Kristian skal prate litt mer om det etterpå. Lønner seg CO2-messig? Det kan man jo stille spørsmål på, og det får jeg jo spørsmålet fra folkene ute i tomta der. Fordi at den betongen vår, allerede nå i høst, hvor vi har liksom mellom 4 og 10 plussgrader, så har vi vært nødt til å kjøre på varme på den for å få den ordentlig i gang. Og da, som du ser på bildet her, så er det et 150 kW kokoverk som står på, og det må vi kjøre og fyre i over et døgn. Hvis du sier enkelt om omfyrer at 1 liter diesel gir 15 kWh, så går det 15 liter i timen på den der. Så når vi kjører den et døgn, så har vi da et CO2-slipp på 960 kg fra dieselen til den. Hvis vi skal regne da knekkpunktet, altså når mye betong må vi støype for at det skal lønne seg, så har vi knekkpunkt på 5,5 kubikmeter betong ved dagens utetemperatur. Det betyr at hvis vi har støpt bare 4 kubikmeter betong, så har vi nok egentlig brukt mer CO2 på varme det enn vi har spart på betongen. Dette eksempelet er gjort med vanlig diesel. På Oksnøya senter så bruker vi sånn fornybar diesel, HVO100 diesel der. Så der vil jo være et litt annet utslipp på den i forhold til vanlig diesel. Men jeg skal ikke gå inn på den diskusjonen der nå, for da kan vi bruke resten av dagen på det, tenker jeg. Det gjør jo at vi kanskje er nødt i fremtiden å se på om vi skal heller bruke en løsning sånn som det her, som det Narvik-firmaet Heatwork kjører med vannbåren varme, hvor man da enten støyper inn rørene i betongen, det er vanlige PX-rør som man har på vannbåren gulvvarme, eller man legger dem oppå eller utenpå forskaling. Per i dag så er vel det løsningen deres i midten der, hvor man støyper inn rørene i betongen. Vi i Veidekke har så langt vært litt skeptisk til det, fordi at da støyper du inn plast i betongen, så om 60 år eller 80 år når vi skal rive den betongen, da, så har du betong som iblandet noen plastbiter. Mulig det er et marginalt problem. Alle plaster hvor vi river et bygg hvor det er vannbåren gulvvarme, så er det jo sånne rør i betongen fra før av. Per nå har vi vært litt restriktive i forhold til at vi ser at det kan bli en problemstilling i fremtiden. Da skal vi la en kar som kan mer om betong i forhold til hva den faktisk gjør enn meg, og ta over så, Karl Kristian. Vær så god. Takk for det.
Ja, jeg skal prate litt om våre erfaringer I produksjon, for det jo en vesentlig del av det vi driver med. Som vi kan se på sliden som oppe her nå, så noe som Nils Ivar pratet på, temperaturavhengig. Vi gjorde litt labforsøk I forkant av bruken av SEM3B, og der ser man klart at med en lavere temperatur, 5 grader, så kommer fastheten mye treigere enn ved vanlig romtemperatur. Det vi ser der at ved 5 grader så bruker man egentlig 2 døgn på å oppnå den samme fastheten som 1 døgn ved vanlig romtemperatur. Og det gir jo noen utfordringer. Det krever jo lengre herdetid, og det medfører en del også at vi ikke får den flyten og produksjonen vi vant til. Og vi må ta mye mer hensyn til utetemperaturen. Det øker et behov for forskaling og temperatur, altså vi må tilføre, sånn som Nils Ivar viste et eksempel av, å tilføre varme. Og det øker jo igjen kostnader. For som prosjektleder så har jeg et kostnadsbilde jeg må forholde meg til også. Og det vi ser da, med den lave tilgjengeligheten og alt ekstra utstyr, så blir det en del mer kostnader, og det tar lengre tid, og tid penger, når vi alltid får begrenset med tid for å oppføre et prosjekt. Men det har også noen positive effekter. Denne betongen som da tar litt lengre tid, gir også mindre riss og krymp. Det gjør at vi får en tettere betong, og vi valgte da å støpe I større flytt, altså vi tok større felter samtidig. Og så selvfølgelig det største og viktigste av alt, det reduserer CO2-utslippet. Erfaringer vi har så langt fra det prosjektet, som Russeløkka skole, hvor vi brukte det til bunnplate og alle yttervegger I kjeller, som jeg nevnte, temperaturavhengig. Men det gir lite riss og krymp, som en fordel, spesielt I kjellerkonstruksjoner med tanke på vanntett betong. Vi kunne kjøre større flytt. Vi valgte å kjøre flytt på 24 meter på en 67 meters høyde, så vi fikk relativt store støper. Siden forskalingen måtte stå gjerne et døgn ekstra, så valgte vi å gjøre det sånn for å kunne opprettholde tilnærmet lik konstruksjonstid, eller støpetid, men vi måtte ha mer utstyr. Konklusjonen da, etter det, for det vi gjør at ingen stor praktisk utfordring, så fremt vi har litt erfaring med det, vi kan planlegge godt, og engasjerte fagarbeidere, for det vi avhengig av. Vi må ha med oss de som skal utføre på laget til å skjønne bruken av betongen. Og kompetente håndverkere. Utfordringen som vi nevnte, det tilgjengelighet og pris. Vi også gjorde det samme som på Oksøya. Vi fikk pris fra 2, men det var egentlig bare 1 relevant leverandør som kunne levere innenfor hva man må si være rimelig pris da. Så vi ønsker jo da at etterspørselen også kommer opp for å få leverandør ned I pris og for å få flere på banen. Og vi har jo sett det tidligere ved at lavkarbon klasse B kostet jo en del mer I starten, men nå får du jo det til samme prisen som vanlig betong. Det vi hadde å bidra med sånn, så jeg vet ikke om det kom noen spørsmål, Stein. Jeg har det. Hvis jeg greier å lese dem. Må gjøre dem litt større, du gjør den, for det skjerm her borte. Men jeg kan bare si jo, for min oppsummering, jeg hører på dere at ut fra et miljøperspektiv, yes, her fornuftig. Utifra at det man forutså kanskje at det var noen logistikkutfordringer, det også fullt løsbart. Så det pris og tilgjengelighet som står igjen.
Og litt tid, vil jeg si. Tid? Ja, altså, okay. Det går ikke så fort å produsere I tomta som ellers. Nei. Så hvis man presset på tid, så blir det... vanskelig. Ja, så man må planlegge. Folk I tomta som kommer til meg og sier at du, kanskje vi bruker vanlig betong, for det går så mye fortere. Ja. Så... man må planlegge inn litt ekstra tid. Men det med pris... og tilgjengelighet. Vi skal høre litt fra en som leverer den sementen etterpå. Jeg regner med han har noen kommentarer på det, fra Svenk. Men det med pris, altså, det jo dyrere, men alt jo relativt. Det prosjektet dere jobber med på Fornebu hadde vel en totalpris på cirka 1,5 milliard. Ja, det over milliarden. Så, ja. Hva sa du? Det over milliarden, ja. Over milliarden I hvert fall, ja. Mm. Og så vidt jeg vet, så var merkostnadene på betongen cirka 1,5 million. Så alt jo relativt her. Ja da. Så... ikke det som velte et prosjekt, selv om det koster litt mer per kubikmeter. Mm. Så hvis utbyggerne villige til å ta det lille ekstra det koster da, på å levere et, eller skaffe seg et godt miljøprodukt, så er dere klart å bygge det, vil jeg tro. Absolutt. I Veidekke så har vi jo bygd, eller vi har jo tre byggeprosjekter hvor vi har brukt den betongen her nå. Ja. Det Klimahuset, ja. Som også var FutureBuilt-prosjekt. Det Ruseløkka skole, og det Oksnøya senter. Ja. Så vi begynner I hvert fall her på sentral Østland å få en god del erfaring med det. Ja. Så, ja. Kjempebra. Skal se. Vil det være aktuelt å bruke slagbetong I prefab-elementer? Vet dere noe om det? Ja, jeg kan si det, for vi tok en runde med vår prefab-leverandør på Ruseløkka skole. For videre opp fra Kjeller har vi brukt prefab. Utfordringen der at de en industribasert også. De har en industrilinje hvor de dytter det her videre. Det å sette produksjonen av hulldekker og så videre som må stå et døgn ekstra inne I produksjon, dytter på alt annet. Ja. Så der er det nok enda mer avhengig av flyt, da, kan man si. Ja. Der jo et beltebånd, akkurat som en bilproduksjon I industrien. Så de klarte ikke å svare på utfordringen på en god måte. De jobber med lavkarbon klasse A, får de til, men den ekstremen forløpig klarer ikke å få den raskt nok I produksjon. Jeg skjønner. Da må man eventuelt se på utvidelser av fabrikker, eller opprette flere fabrikker da, for å møte det behovet som nå for prefab. Ja. Gitt at man skal ha samme produksjonsmengden, så må man ha en mye større fabrikk. Eller så må man kjøre samlebandet mye saktere, sant? For at det tar lengre tid før denne herda, så ja, sånn, det må mer tid før han kommer logistisk, ut av døra på andre siden. Men det med varmegang, utviklingen blir mindre problem hvis du putter inn løs, da, vil jeg tro. Ja, vi kjørte jo det her og testet oss litt fram på skolen, siden vi aldri hadde brukt den betongen før. Nå støpte vi et gunstig tidspunkt. Vi begynte mars-april og støpte oss fram til oktober. Mm. Så vi hadde ikke den største utfordringen I forhold til temperatur. Men vi fikk til en av de siste støpene, så satsa vi litt. Og da klarte vi å avforskale det dagen etterpå. Ja. Mm. Det var I grenseland, men det gikk, men det var da en varm dag da. Mm. Så da var det en 20-25 grader og god temperatur om natta, så fikk vi til det. Ja, så da var det så, da får ikke du den forsinkelsen? Nei, altså det, I stedet for, men vi fikk ikke avforskart på morgenen som vi gjorde, men vi tok litt ut på dagen. Ja. Mm. Men vi ser at det var I grenseland, så det å gjøre det på, å legge inn det I en produksjon å gamble litt da. Ja, gamble. Mm. Et par spørsmål til. Og Oksnøya så skal vi jo støype fra nå og frem til I mars-april, da siste biten, så det vinterstøyp der. Det var et helt konkret spørsmål på Ruseløkka. Husker dere tallet? Hvor mange kubikmeter støpte dere, og hvor mye CO2 sparte dere? På Ruseløkka skole, ja. Ruseløkka skole, ja. Vi støpte vel, hvis jeg ikke husker helt feil, og har ikke helt I tallet, så tror jeg var 1300 kubikk, og en besparelse på, nå husker jeg ikke tallet, men vi hadde en 70% besparelse I forhold til betongen I forhold til referanseverdien. Mm. Men akkurat tallet, det har jeg ikke I hodet. Nei. Det var et spørsmål her som ikke skjønner helt, men dere skjønner kanskje. Et kart over hvor karbonbetong hentes fra, som ble vist frem, som ble hentet fra Betongforeningen sin publikasjon. Har dere også vist den?
Vi visste tallene fra den standarden. Ja. Eller den Men viser hvor det enklere å produsere lakk av bomullsbetong. Og generelt i sør og nord, og det handler om det her klima. Jeg tror det temperatur. Ja, temperaturmessig i forhold til den lakkarbonbetongen her, så vil det jo mye mer fyring hvis du i kaller det et klima, selvfølgelig. Ja. Så hvis du skal støype på Svalbard, så er det kanskje ikke helt... Ikke helt gunstig. Ok, da var det ikke flere spørsmål, så vidt jeg kan si. Der. Så da tror jeg takker dere av. Tusen takk for spennende innlegg, og gleder meg til fortsettelsen på Hoksnøya, som jo midt under produksjonen. Stemmer det. Vi har et kjempefint anlegg å vise frem. Vi har planlagt å lage en eller annen form for befaring litt etter hvert. Så folk kan komme og ta litt på betongen. Ja. Lukte på den. Det går an å ta seg en tur ut dit og hilse på. Det, ja. Vi driver og bygger mye i heltre på barnehagen nå. Ja. Akkurat nå. Ja. Mm. Ok, tusen takk for dere.